som biskopen snakket om, hadde noen... Jeg har ingen barnebarn. Jeg har ingen barn. Jeg er barnebarn. Så dersom det... Jeg synes det var en veldig god idé det her med å gjøre som barnebarna sier. Så derfor ber jeg dere notere nøye nå, for nå kommer det som barnebarna sier, og som er lurt å gjøre. Jeg vil takke for invitasjonen, og takke for at dere tar opp dette temaet. Og som det nå ble sagt, så var jeg en av de som var veldig fornøyd i februar, da dere gikk ut. Og for meg, så i klimadebatten, så betydde det også mye, ikke bare at det var kirken som gjorde det, men at noen turte å peke. For det har vært, siden hva skal jeg si, det kom en klimabølge over landet høsten 2006 og inn i 2007, og man ble oppmerksom på klimaproblemet, så har veldig mange snakket om behovet for klimakutt, og veldig få har turt å peke på hvor de skal gjøres. Og jeg reiser jo mye rundt og snakker med ulike næringer, og enten det er oljeindustrien eller transportsektoren eller industrien på land der jeg snakker med, så sier alle, ta noen andre, det er hos oss det er vanskeligst. Enten de har mest arbeidsplasser, eller det er praktisk vanskeligst, eller de har mest penger. Alle har en god grunn for ikke å kutte i sine utslipp. Og så tenkte jeg bare jeg skulle begynne innledningsvis med en advarsel i forhold til dette foredraget. For det er greit å vite fra før. Og det er at miljøbevegelsen har eierskap på moral og idealisme, mens oljeindustrien argumenterer på fakta. Slag om Lofoten og Vesterålen vil bli avgjort av følelser, ble det sagt på en stor energikonferanse i Rogaland forrige uke. Og dette, jeg tenker at for noen av dere så må dette være litt gjenkjennelig. For det er litt det samme som dere ble møtt med i kirken da dere gikk ut. At her, ja nå snakker man, dette er ikke faktabasert, dette er basert på følelser og på en eller annen form for moralsk tilnærming. Men jeg vil jo hevde, og jeg håper jo at dere i løpet av denne presentasjonen også vil bli overbevist om at det er, det vil være spor av fakta også i denne presentasjonen. Som sagt, jeg setter pris på at dere tar opp dette temaet. For selv om jeg bruker stort sett hele døgnet på å jobbe med miljø og mot oljeindustrien, så er det veldig sjelden at jeg blir invitert til å snakke om klima og olje. Jeg blir ofte invitert til å snakke om olje, men det er veldig sjelden at noen ber meg si noe om klima. Og hvis vi skal oppsummere norsk oljedebatt, så har vi diskutert ganske mye hvor skal vi ha oljevirksomhet, men veldig lite hvor mye olje skal vi egentlig pumpe opp. Og det er klart at det har miljøbevegelsen vært med å bidra til ved å diskutere Barentshavet, ved å diskutere Lofoten, nord for 62. breddegrad, som ikke akkurat er en kamp jeg har noe nært forhold til, men som jeg har hørt mye om. Man har ikke siden 70-tallet diskutert hvor mye olje og gass er det vi skal pumpe opp. Forrige stortingsperiode, som vi nå nettopp er ferdig med, så ble det delt ut flere områder til oljeindustrien enn noen gang tidligere i historien, uten at jeg tror så mange fikk det med seg. Så har vi diskutert fisk og olje en del. Går det hand i hand, eller gjør det ikke? Ja, det avhenger jo av om du spør oljeindustrien eller fiskerne det. Beredskap, har vi god nok beredskap? Hvor skal den være plassert? Og så videre. Lokale ringvirkninger, blir det arbeidsplasser i nord av å slippe oljeindustrien til, eller blir det ikke? Og så har vi diskutert lederlønninger, hvor mye burde Eivind Reiten tjene, har jo vært et hett tema i norske aviser. Men på denne lista over ting vi har diskutert, så finner vi ikke klima. Og det har i veldig liten grad vært diskutert klimakonsekvensene av norsk oljevirksomhet. Og hvorfor det? Jo, jeg tror det har noe med å gjøre at vi er alle vokst opp til å vite noe om hvor vi kom fra, og hva det er som gjør at vi har hatt det så godt, og det gjør det vondt i folkesjela å vite at dette har en bakside. Og da er det bedre å la være å snakke om den baksiden. Men dette kartet er det bildet som viser... Dette bildet er et svar på spørsmålet jeg har blitt utfordret til å snakke om. Hvorfor må vi la olja i nordområdene ligge? Og da er det to ting på dette kartet. Det ene er jo at det viser... Dette er hentet fra FNs klimapanel, og det viser mulig temperaturøkning i det, hva skal jeg si, det midlere scenariet fra klimapanelet. Og det vi ser her er to ting. En, klima er i endring, og to, det går kjappest i nord. Den naturen som finnes i nord, den er under hardere press enn det meste av annen natur. Temperaturøkningen i Arktis går omtrent dobbelt så fort som i resten av verden. Så her er det natur som har sitt å stri med i utgangspunktet om de ikke skal få Statoil på toppen. Så pleier jeg også å vise dette bildet, og jeg har, etter at FRP sendte denne sveiseteknikeren lang og strand rundt i
I fjor var vel det, for å fortelle at klimaproblemet ikke fantes, så lovte jeg å aldri igjen holde et foredrag uten å si noe om hvor alvorlig klimaproblemet er. Og dette et kart over Uganda, og det viser hvilke områder i Uganda hvor du i dag kan drive med kaffeproduksjon, og så hvilke områder i Uganda hvor du kan drive kaffeproduksjon dersom temperaturen øker med 2 grader. Og det forteller oss jo at også små temperaturøkninger kan ha en enorm effekt. Og det jo sånn at 2 grader for oss miljøvernere, for tiden vi veldig opptatt av akkurat det målet. For det målet til EU, og det målet til Norge. Å stanse temperaturøkningen på 2 grader. Og første gang jeg hørte det, så syntes jeg det var et elendig mål. For det jo et mål som tillater at dette vil skje. Men etter å ha fulgt internasjonale klimaforhandlinger en del år nå, så har jeg jo skjønt at dette en skikkelig sånn reddis målsetning internasjonalt. Og det veldig vanskelig å få med seg resten av verden på det, og det skyldes ganske enkelt. At det utrolig store kutt som må skje utrolig raskt dersom man skal få det til. Og jeg skal ikke bruke lang tid på denne grafen, men den viser noe av hva klimapanelet sier nødvendig dersom vi skal stanse temperaturøkningen på 2 grader. Og det tre ting det verdt å merke seg. At innen senest i 2015 så må verdens samlede utslipp nå sitt toppnivå. Og det skal da skje samtidig som alle disse fattige som ikke har tilgang på strøm, skal få strøm. Det vi også ser, Annex 1, det det samme som de rike landene. I Annex 1-landene så må innen 2020 utslippene reduseres med mellom 25% og 40%. Og så den siste ruta her, i 2050 så må utslippene kuttes med mellom 50% og 85%. Og det enormt, og det klart at det ikke likegyldig hvor i det intervallet du legger deg heller. Hvis du legger deg på 25% i 2020, 50% i 2050, ja, så aksepterer du også en stor risiko for ikke å klare å stanse på 2 grader. Så ser dere bort til seg på ikke-annex 1 land, som da de fattige landene, så ser dere at det må være et substansielt avvik fra referansescenariet. Altså man har et scenarie som viser hvordan utslippene i fattige land vil øke, og man må redusere den veksten med mellom 15% og 30%. Og det sier noe om at vi helt enige i at man skal gi verdens fattigste energi, men det ikke likegyldig hva slags energi det Og for den femdelen av Bangladesh som nå står i fare for å forsvinne under vann i løpet av dette århundret, så tror jeg på en måte det kommer først. Å ha fast land under beina kommer før å få tilgang til strøm. Det ikke et innlegg for at vi skal vente med å gi verdens fattigste energi, men det noe med å ha perspektiven i orden her. Så hvor kommer oljeindustrien inn i dette bildet? Jo, de står for en fjerdedel av de norske utslippene. Og de har nesten doblet utslippene sine siden 1990. Og det noe av det jeg synes vi kan godt snakke om at ja, hvis vi ikke hadde gjort noen ting, så hadde utslippene vært veldig mye høyere. Men hvis vi ser på faktiske tall på utslipp, og det det som teller i en klimasammenheng og for atmosfæren, så teller det hvor mye forurensning slipper vi faktisk ut, og den forurensningen nesten doblet siden 1990. Hva årsaken til det? Jo, sånn teknisk sett så det kraftproduksjon, altså det det å skaffe strøm til disse plattformene ved hjelp av gass, som forårsaker disse utslippene i all hovedsak, og i tillegg så det da økende aktivitet. For jeg skal si litt mer om det her med at norsk olje så mye renere enn all annen olje, men det en kjensgjerning at utslippene per produsert oljeenhet har gått ned i mange år. Nå de riktig nok på vei opp igjen. Så det litt sånn som i transportsektoren, sant? At vi bruker mindre og mindre forurensning på hver kilometer vi kjører, men vi kjører så mye mer at summa summarum så går utslippene opp, og som sagt så det som teller. Og det må vi. Det forsvinner veldig ofte ut av klimadebatten. Vi har et kjempeklimaengasjement i Norge. Vi har snakket mer om klima de siste 4 årene enn vi sikkert har gjort noensinne. Og utslippene har aldri vært høyere.